Therkelsen gikk inn mot Stenevik, hender tilbake, Melkersen driver som slites der, Melkersen sterk, legger tilbake, og det nære en fantastisk åpning for Krasnicki, Isnes og Godset. Hvor de slenger fram forsvarsspillerne sine, selvfølgelig. Det veldig tråd på det vi hørte fra Erik Bakke før kampstart. Stenevik, i to påstribling, ned mot dødlinja, får lagt inn også, den har Hedenstad Christiansen litt problemer med, Therkelsen plukker opp. Jo, det Melkersen. Melkersen har gått på skuddet, oh, det bra forsøk også. Kjemperedning. Her, dette kan være bra reprise. Nære, altså. Til Dragsnes mot Leifson. Og med Gjermund Olsen rundt, innlegget fra Olsen, Christensen Dahl. Så det Eskil Edh, legger den til rette og hamler den like utenfor. Ja, veldig fint angrepp, nydelig touch der av Dragsnes, innlegget så bra. Eskil Edh som selvfølgelig holder seg fremme. Skåpaginer når den sniker seg inn i... Skåpaginer bra tidligere i sesongen, Eskil Edh. Veldig nære. Eliteserien nummer to. Dahl. Det andre pyretten han har dratt i dag. Olsen finner Olsen litt ekstra plass, dytter til Lehne Olsen tilbake. Der Ibrahimaj, det et glimrende Lillestrøm-angrep, og 1-0 til Kanarifuglene. Rundt hos Godset, se på bevegelsen til Gjermund Olsen i det. To Godset-spillere tar et steg fram. Nydelig også av Lehne Olsen, og avslutningen jo glimrende. Flott fotball av Elleskopp. Slår Godset for svaret, sprekker, og Ylldren i Brøvei. Han løper inn sin andre likesinnskåring denne sesongen. Som du sier, Simen, en kontrollert og meget god avslutning. Rekker ikke bort på den, Viljar Myhra. Rutinerte, smarte fotballspillere som får det til å svinge som... Han stod av utgangspunkt litt høyere i banen. Dahl. Therkelsen som gir bort ballen. Det sniker. Nummer seg Skuddahl, og så det en glimrende passning til Therkelsen! Ja, Vebjørn har blokket av dommeren, så han klarer ikke å følge Krasniki. Nydelig passning. Stang ut for Therkelsen. Perfekt vekta, perfekt på fot der. Ja, der bør han score. Den blir jo perfekt i løpsbanen til Vebjørn Hov. Kikker opp, sikter etter Skogvold. Henrik Skogvold får en fantastisk mulighet der. Hjørnesparket. Valsvik header unna. Hov først på den. Nytt innlegg. Garnås stuper, og så det Gjermund Olsen. Benparade fra Viljar Myhra. Orienterer seg, header den tilbake til Viljar Myhra, som plukker opp. Og da første gangen over. Ylldren Ibrahimaj har sørget for at Lillestrøm leder 1-0. Vi straks tilbake. Ja, en hjemvendt helt, får vi kalle han. Erik Ulland Andersen kommer inn her, og masse rutine, vært med i gamet lenge. Olsen går i døren med Leifson. Det en skogvål. Thomas Lehne Olsen får på ordentlig treff der. Hoff. Førsten med feilpassning. Dragsnes. Olsens innlegg bra! Det så glimrende av Gjermund Olsen og Thomas Lehne Olsen! Skårer mot Godset atter en gang!
innleggsfoten til Ermen Olsen. Den jo drapert I gull. Ja, først det en stygt som mister ballen når de på vei framover. Men resten gjør jo Lillestrøm glimrende. Dragsnes ut til Gjermund Åsen. Se på den her. Så perfekt. Kan han bare ligge der hvor han skal være. Thomas Lehne Olsen. Støte den I mål. Enkel jobb. Tenk å ha en sånn fot. Han kunne piske de innleggene der. Han skal være på rett plass. Også da. Thomas Lehne Olsen god bevegelse. Smart. Mellom de to venstre midtstopperne, får vi si da. Valsvik og Fossnes Hansen. Hva kan disse her juble? Lillian Olsen. Ja, det bra skuddet der! Viljar Myhra får vippa den over tverleggeren. Ja, når du har så bra tilslag, så det greit med litt distanse til mål på frispark også. Men da har jo også Viljar Myhra god tid til å se ballen. Da. En god redning. Ball fra Bent Sørmo. Krasniki. På den hetsa Christiansen. Christensen Dahl. Stenevik. Stenevik får avsluttet. Dette mye bedre. Deres første gode angrep I andre omgang. Spiller seg fint framover. Lenge før dette da, med Krasniki der han kom igjennom. Mer av det fra Godse hvis vi skal score mål. Fra Stengel, bak I feltet, Sørmo opp I lufta fra Gabrielsen. Og utover dødlinja. Valsvik, og for en redning der Christiansen! Fosnes Hansen på retur. Store redninger Hedenstad Christiansen. Så Dragsnes der blokkerer på returen. Ja, det nydelig keeperspill. Langt. Valsvik opp. Stusses videre av Vebjørn Hopp, og der Hopp Melkersen fri her. Plukkes opp av Stenevik som får avsluttet. Med et hjørnespark. Slås her av Stengel. Igjen Hedenstad Christiansen. Siste Leifson bidrar med det. Inn da med Jostein Ekeland. Vart et par måneder ute med skade. Var tilbake sin. Snublet med seg ballen også for en god avlevering til Ibrahimaj. Mot den ryggende Gustav Valsvik her. Ibrahimaj går for avslutningen. Olsen. Gabrielsen treffes av den før Lene Olsen smeller ballen over. Litt mye kraft der fra Lene Olsen, men en brukbar sjanse. Som Vingbekk og servitør her til Ibrahimaj. Her en innleggsposisjon, Ruben Gabrielsen. Og den god ut til Lene Olsen! Veldig viktig blokkering av Krasniki. Gjør jo at håpet fortsatt der for Godse. Den gjør vondt for Ulan Andersen som blir liggende og holder seg til ansiktet. Han opp igjen. Danso inn for Krasniki I siste minuten her. Vi
stenger. Det Vebjørn Hoff. Og så jobber han den inn, Ekeland. Inn mot Melkersen, og der sitter skåringen I debuten. Håpet tennes for Godse. Han har vært god han også. Veldig frisk I første omgang, mer bort I andre omgang, men han akkurat der han skal være. Nå blir det liv igjen her. Den avslutningen sylskarp. Ja, dette en god signering av Strømsgodset. Distanse. Ulland Andersen. Får med seg den Ulland Andersen. Byttene. Eskil Edh skal ut. Også Henrik Skogvold med en spiss inn med en ekstra sentral midtbanespiller. Opp I banen, kan det se ut som. Stenevik på en berøring, og Sørmo treffer ikke ordentlig der. Får tak I ballen igjen, Bent Sørmo. Ulland Andersen løfter inn, der Valsvik! Den muligheten bra. Vi skal ta se situasjonen her igjen. Her bommer Sørvik, eller Sørmo først. Så Ulland Andersen. Den kjapt, Stenevik nydelig touch forbi Hoff legger den ut oi, se på det herlig kaos danser ut til Sørmo som legger inn og Garnås rekker ikke opp Valsvik håper på et hjørnespar det får han ikke Det skulle han hatt, ja. Sist innom Slørdal. Nå det små disputter og munnhuggeri nesten over hele banen her. Tønnesen, han tror jeg glad han slipper de siste to minuttene, for han har sett fullstendig sluttkjørt ut. Inn med Vetter Skjærvik. Kommer inn I koken. Og der det gjort! Der slutten, Thomas Lehne Olsens 2-0 goal. Den viste seg til slutt utslagsgivende for Eirik Bakke og Lillestrøm.